Nordsjø Golfpark ligger i Ulefoss i Telemark. Anlegget ligger 35 kilometer fra Skien, 155 kilometer fra Oslo og ca. 320 kilometer fra Göteborg. Nordsjø sin bane er en variert naturupplevelse. Det er mye vatten i spill, fjell rundt banen som rammer inn settingen. Og det er 5 par 3 hål, 5 par 5 hål og 8 par 4 hål, som gjør at det er en veldig trevelig mix av golfhull i en fantastisk fin terreng. Signaturhullet på banen er hull 11. Dette er et par 3 hull på 187 meter fra gul 10 og 132 meter fra rød 10. Det er stor høydeforskjell mellom 10 og green, og greenen heller mot høyre, så man må klare å beregne avstand, vind og flaggplassering for å få en OK score. Med vannet Nordsjø langs hele høyrekanten er dette et hull som garantert gir deg hjertebank og en opplevelse utenom det vanlige. På anlegget ellers finner du en treningsbane og gode treningsfasiliteter. Atmosfæren på anlegget er god, og her blir du tatt godt imot. Vi ønsker at gjestespillerne skal oppleve banen vår i fin og skjønn natur, og at når de går av green på hull 18, at de føler at de har hatt en god naturopplevelse.